hustling player. And send her that cruising at La Brea, man player. Parlay a man player. Han så skal du give town. Jeg så på nummeret, tænkte ikke faen. For først så var du null interessert. Jeg skrev noen låter om deg bitch, men du var null imponert. Og fortsatt MSN login, ting dokumentert. Shit, jeg har aldri følt meg så refusert. Så det rart å tenke WTF. Nå vil du plutselig ha Big Busy Boy som BF. Så jeg tipper at du hørte meg på radioen, ha. Og jeg tipper at du så meg på den stadion, ha. Du en sånn som bare dukker opp. Og forventer at vi hooker opp. Jeg burde pimpa deg på trass, men jeg busy, jeg gir gass. Jeg ser det nummeret på mitt display. Jeg har ikke tid til deg nå. Allting føles så ok. Satt ut da du ringte, men fikk svingt inn. Uka før hadde du adda meg på LinkedIn. Før behandla du meg som om jeg var luft. Men nå som lotion bowler har du tatt til fornuft. Tenk deg tilbake til den kvelden du ble prom queen. Du sjangla rundt for du var tipsy på den dampen. Jeg sto i speilet først og øvde meg. Så tok jeg mot til meg og prøvde meg. Du bare fnyste shit og tok det som cut. Dyttet meg til siden som for real jeg kunne dødd. Men nå som jeg har kjendis friend som Markus Neby, så vil du plutselig møte meg og ha min baby. Og nå podcasten blitt nummer én. Så det ikke bare deg som hypp og sane. Og jeg vet det vil sjokkere deg, men jeg blir nødt til å blokkere deg. Jeg ser det nummeret på mitt display. Jeg har ikke tid til deg nå. Allting føles så ok. Cool.